plus pas. Hei, og hjertelig velkommen til en ny episode med Jegerkameratene. Endelig Bærste på tur igjen, og jeg og Nola skal sette nesa nordover og ta sin tur til Lierne. Der skal vi jakte skogsfugl og rype, litt avhengig av hvordan forholdene er. Vi er egentlig litt spent på forholdene og hvordan fuglene oppfører seg. Så derfor skal vi ha med oss både hund og rifle faktisk, for vi egentlig tror vi kanskje at fuglene kan finne på å sitte på topp. Så derfor så skal vi ta en liten runde her for å skutte inn riflene, få dem til å gå cirka beint på rundt 150, så vi kanskje forventer at det er hold vi må regne med å skyte på tyr i topp, og så får vi rett og slett se hvordan det går. Jeg gleder meg veldig, endelig er det tur igjen. Der kommer vi oss fram. Tror du det? Jo. Kalt. Bare å få litt varme, det her. Ja. Tror jeg blir bra. Det var luringen, han er oppe i sofaen allerede. Det er ikke lov. Nei. Ikke lov, ja. Fy fy. Ikke lov. Hæ? Der, rupa! Bra, ja. Bra, ja. Der, rupa! Den trodde jeg hadde. Det er så på bakken. Det er trøkt, da. Det er trøkt. Kanskje der da, Kristoffer? Nei, jeg vet ikke. Jeg synes egentlig det tok bra. Det var en kjempesjanse, i hvert fall. Ja, det var bra, det. Det var bra å gjøre det. Ja. Det var bra. Og dårlig. Bra og dårlig, ja. Ja, bra og elendig, jo. Så jeg kom ut her, og så skulle jeg følge. Og så ventet jeg, så jeg dro halva tilbake, så er det mulig at jeg kanskje... Så jeg tok mye borti bjørka her, så er det mulig at det ble inn i mellom dem, men... Det var rart. Hva som står på menyen i dag, Kristoffer? I dag er det rådyrgryte. Kjøtt fra bukken. Vi var heldige å få skutt på en langt bedre dag enn det her i sommer. Trengs det etter en tung dag. Da ble det nesten litt romantisk der, Kristoffer. Ja, vi tenner lys for en bedre jaktdag i morgen.
Håper maten smaker bedre enn jakten. Det er noe tenning. Nå ble den varmere. Tenge for å få tenk. Da har vi observert dyretopp, ca. 250-300 meter unna. Så nå skal vi snike oss ut på den. Det blir jævlig spennende. Da hadde vi ansmygning på en tiur som satt i topp. Puh, var jævlig spennende. Sneg oss på nedsida, men så kom vi plutselig litt nærmere enn hva vi hadde tenkt. Så følte, da var vi litt sånn støkk, for vi kunne ikke røre oss. Store biten egentlig før han så oss. Og ikke fikk jeg til å skyte, for det var alt for mye gren i veien også. Så vi må trekke oss tilbake. Og så var det veldig åpen parti imellom, så jeg måtte prøve å legge den på en bjørk. Og i det jeg legger børsa på bjørka, så rister jeg hele bjørka, og da færen skulle ut mer til. Men vi var nærme, vi var i hvert fall 100 meter, det var ikke noe lenger enn det i hvert fall. Irriterende, men også jævla spennende. Første som skjer i jaktdagen her. Nei, vi skal fortsette. Thank you.
Ja, så ble det sånn da, Ola. Vi har vært 3 dager i Lierne på toppjakt etter tiur. Likens litt med hunden også, men vi får jo faen meg høre det, for han kjente med hunden at tiuren har jo trekt til Sverige. Så da fant jeg ut at da kjører vi hjem, og så prøver vi en dag med harjakt, og det gikk bedre bra. Så da tar vi på snurrefilm, og så starter vi på nytt med dagen her. Ja. Høres det bra ut? Høres bra ut, ja. Ja, det gjør vi. Da har vi lete på en betefot her nå sin bestefar. Helt sikkert. Så. Blir jo bra. Ja. Ikke noen tvil. Nå har vi trua. Her blir det artig. En times tid, og egentlig tura ganske fint her, men aldri hatt den ordentlig innpå oss, så nå vi på veg inn på uttaket, og så skal vi sette oss nærere der når tura, forhåpentligvis, så kommer en runde til. Det var bedre spennende. Det ble finere. Det var bedre spennende. Hva som syns ikke så feil? Nei. Dette kan børsmak, det var artig. Faen, det var kult. Skal jeg si, haren passerte oss på en 60 her, så vi så han tura bortover, og så kom han sporet sine tilbake, og så var det jævla spennende, for den kom jo sakte mot oss her da, så vi måtte jo vente til vi hadde den på hold, og så ble det kanskje litt halvlangt på det første skuddet da, men det kjattet seg til her, så...
Da ring 130. Nei, det var noe besett. Det er heldig vi var nå, ja. Og så, først der, vi fikk se den der, og så snur den faen meg og kommer tilbake igjen. Hæ? Det er noe blod i sporet, så. Ja. Det er litt soppa. Og så flink! Flink inntil de henne! Gratulerer, Kristoffer! Jo, takk! Ja, gratulerer! Det gikk bra, det der! Det var det bra! Ja, så flink jente de, Anna. Du ga ikke deg, du vet. Det er vel hun stod på. De viskefonte, ja. De var flinke viske, ja. De var en flinke viske, ja. Ja, ja, de var en skikkelig flinke viske, ja. Flinke viske. Flinke viske. Ikke god. Det var flinke jenter.